Jeg glemte en ting. Vi skal jo se Albert Aaberg igjen. Og i dag så har han et svært uhyre under senga si. I hvert fall tror han det. Her er Albert Aaberg. Han får ikke sove. Han ligger og tenker på det som hendte i dag. Han slo en som var mindre. Det skjedde bak høyblokkene. De sparket med Alberts nye fotball. Plutselig skjøt Albert et kjempeskudd. Dundret i vei et kanonskudd som han fikk en helt utrolig klem på. Det var et langskudd så langt at ingen visste hvor det havnet. Ballgutten kom og sa at han ikke kunne finne ballen. Alle sammen begynte å lete. Hvor var det blitt av den? Albert kjeftet på den lille gutten. Frem med ballen! Eller har du kanskje gjemt den, hva? Har du tenkt å beholde den for deg selv, eller? Nei, sa den lille gutten, for han var redd. Jo, du har tapt den nye ballen min. Du har gjemt den. Nei. Jo, hylte Albert og ble så inn i granskogen sint. Og smakk. Det kom en dråpe blod fra nesen hans. Han begynte å gråte og løp hjem. Og nå ligger Albert våken. Trist dag dette her. Mistet fotballen. I dag slo han en som var mindre. Åh, hva var det? Var noe som lød som noe som murret? Ja, det er noe som rører seg. Det ligger et udyr under sengen. Han tør ikke se på det. Men det trengs ikke heller. Albert vet at udyret er der. Til slutt finner han på at den lille gutten skal få den gule leketøysbilen hans i morgen. Ja, han skal være snill mot den lille gutten. Etter det sovner Albert nesten med en gang. Albert er ute tidlig søndag morgen. Han har med seg den gule bilen. Først går han til huskene, men den lille gutten er ikke der. Så går han til lekeplassen, men han er ikke der heller. Albert går helt til det hemmelige klatretreet, men ingen liten gutt å se. Merkelig. Hvorfor er ikke den lille gutten ute slik som han pleier? Det gikk ikke å være hyggelig mot den lille gutten i dag, slik han hadde tenkt. Så da kvelden kommer, ligger Albert i sengen og tenker. Hvorfor var ikke den lille gutten ute? Kanskje han var syk? Kanskje slaget hadde skadet ham? Ja, det rant i alle fall blod fra nesen.
kom det ikke egentlig ganske mye blod også? Og nå er udyret tilbake. Albert er redd. Han tenker på blodet. Tenk om den lille gutten ble skadet på ordentlig. Tenk om han døde. Eller var helt død nå? Det blir mer og mer blod, jo mer Albert tenker på hvordan alt gikk til. Han sover dårlig denne natten. Neste dag, mandag, vil han ikke være med de andre på fotballbanen. Albert klarer ikke å leke lenger om dagene, og han klarer ikke å sovne om kveldene, for udyret er under sengen. Og Albert må ligge der i mørket og tenke på alvorlige ting. At han har slått en som er liten. At fotballen bare ble borte. For det var jo slik det var. Ballen bare rett og slett ble borte. De lette jo alle sammen. Den lille gutten kunne jo ikke noe for at ballen ble borte. Og nå er den lille gutten blitt borte han også. En hel uke. Fredag spiller guttene fotball, som vanlig. Alle er på banen. Alle unntagen Albert. De spiller lenge. Det blir skumring. Det begynner å mørkne. Det er snart på tide å gå hjem. Men da, lengst borte ved parkeringsplassen, i mørket, det er han. Det er den lille gutten. Han står der og lever. Albert blir så glad. Men den lille gutten løper sin vei. Han tror Albert skal slåss igjen. Den kvelden varer litt før udyret kommer. Men akkurat da Albert skal sovne, høres det en mystisk lyd. Hei, pytt. Det var bare pappa som vasker opp på kjøkkenet. Lørdag går Albert til butikken og handler for pappa. I butikken ser han den lille gutten blant alle menneskene i køen. Han har en pose lørdagsgodt og skal betale i kassen. Hei! Roper Albert. Den lille gutten blir livredd. Jeg knabbet ikke fotballen din. Den ble borte. Unnskyld. Helt sikkert. Utenfor butikken er den lille gutten veldig redd. Du kan godt få karameller, for jeg fant ikke ballen. Ta flere stykker. Du, ta alle sammen. Du kan få hele posen. Det spiller ingen rolle med ballen. Jeg trenger ikke karameller. Ballen forsvant jo. Bare den. Sånt hender. Det var jo mitt eget kjempelangskudd. Og nå kjenner den lille gutten seg bedre. Han er ikke redd lenger. Han vet at han tør være ute og leke igjen. Ja, det var et heidundrende langskudd, sier den lille. Det beste og lengste som noen gang har gjort i vår gate. Syns du, sier Albert, og kjenner seg bedre han også. Og udyret, det forsvant. For slike udyr, de finnes vel ikke.